Hei, jeg heter Sylvian Harila, og jeg hjelper deg med fysiske smerter og plager, eller andre ting som holder deg igjen fra å leve optimalt. Vi er så flinke til å ta oss sammen. Vi er så flinke til å tenke at dette skal jeg klare, dette går helt fint. Og det er en flott egenskap å ha, men av og til så er det viktig å gå inn og kjenne på det å ikke være så flink. Det å ikke ta seg sammen hele tiden. For en stund siden så ble jeg utsatt for et sjokk i forhold til at min bror døde plutselig. Og da er det lett å gå inn i en situasjon hvor du ikke vil kjenne på følelser. Det er så veldig vondt å være inni der. Og tanken på å gå inn i det, det er ikke noe lystbetont i det hele tatt. Det samme er det når man blir utsatt for sjokk i forhold til kroppen sin. Man blir utsatt for en ulykke og blir satt ut av drift med kroppen. Da går også kroppen i sjokk. Man kan gå i sjokk i alle fall. Og da er det det samme. Det er så vanskelig å gå inn i kroppen og kjenne på de smertene som sitter der. Jeg har opplevd det når jeg brak ryggen min. At jeg gikk i sjokk, og det tok lang tid før jeg husket hva som egentlig skjedde. Og dessuten så var det så smertefullt å være inni der at jeg hadde ikke lyst. Og så er det jo denne at vi skal være så flinke. Dette skal vi klare. Alle andre utsettes jo for sånt hele tiden, så dette må jo jeg også klare. Men det er faktisk lov å sørge. Og det er faktisk viktig å sørge. Det er viktig å sørge når en nær deg forsvinner. Og det er viktig å sørge når din kropp blir satt ut av drift på en eller annen måte. Eller du får en livsvarig sykdom du må leve med. Et eller annet. Det er viktig å sørge. Det er viktig å kjenne på at man synes synd i seg selv. At man faktisk at det er smertefullt å miste noe man har hatt. Både når det gjelder mennesker og når det gjelder sin egen kropp. Det å kunne gå inn og kjenne på de følelsene, det gjør at man kan bli sterkere. At man kan leve et fullverdig liv. For det å kunne gå inn i sorgen og kjenne på den smerten, den følelsen av maktesløshet, den følelsen av tomhet, den gjør at man også kan kjenne på gleden etter hvert. Nå kjenner jeg litt glede i hverdagen igjen etter å ha mistet min bror. Men hver dag så går jeg også inn og så kjenner jeg på den smerten det er. Den voldsomme smerten det er. Det er som å miste en del av seg. Det samme er det når du mister noe av kroppen din. Når du mister evnen til å kunne gjøre det du gjorde før. Den også er det viktig å kjenne på. Jeg tror at gjør du det, så kommer du styrket ut av opplevelsen av sjokk og sorg. Tillat deg å være i det, og tillat å gi kroppen din masse kjærlighet, for det er han verd. Hvis du har lyst til å bli mer kjent med kroppen din, så kan du skrive navn og e-mailadresse i boksen under her, og du vil få tilsendt en ledet meditasjon om å bli venn med kroppen din.